Fick du några bäver? Se vilka han har ridit med så här och planka. Är det rart att tänka på vilka svämmer det? Deilig. Andre siden, Torsen. Hvor sa du ikke det, Tegin? Jeg sa ifra, men... Vente. Apport. Ja, nå har vi kommet til meg. Guttene i eklipsdrakt. Da har jeg rotet vekk andre lokken din. Han kommer ikke inn på oss. Skal jeg ha et sånt tau rundt halsen på han? Jeg roter han ikke konstant. Si at det ligger an her, altså. Men det er bare å si oi hver gang. Det ligger jo slapper av her. Greit treffe det der, da. Ryker ut og løper.